New York, 11. september 2001. En terroristgruppe. Dette er historien om 9-11. Hvordan opplevde dere det? Det var mye røyk. Folk løp i panikk. Folk hoppet fra bygningene. De visste de kom til å dø. Hva gjorde dere? Vi løp så fort og langt vi kunne. Alt ble svart. Vi klarte ikke å tenke. Alle trodde det var slutten. Ingen kom seg ut. De ropte hjelp, men ingen kunne hjelpe. Ingen visste hva de skulle gjøre, eller hvor de skulle gjøre av seg. Brannvesenet gikk ut for å redde liv. De risikerte sitt eget liv for å redde andre. Dette er en dag vi alle kommer til å huske. Så krasjet de. Så krasjet de. Alle tenkte, hva skal vi gjøre nå? Alle har mistet noen de var glad i. Hele verden hørte historien om hva som skjedde. Verden ble helt satt ut. Alle ble sjokket over hva som skjedde.